Så ekte, så realistisk og riktig skildrer Michel Fønhus tømmerstokkdansen gjennom Begna i boka Tømmerfløtene. Utallige ganger har han stått på elvekanten og fulgt tømmerfløtene strev med å løse flokene. Inn i dette miljøet, i det hverdagslige bygdelivet, har han søkt med journalistisk sans og dikterisk evne for å finne stoff til bøkene sine. Karer som Anton Odden har han likt å møte ved kaffevarmen. Du har vel holdt på over 50 år, du? Jeg har det. Holdt på... Ja, det går med 53 år hvis det ikke regner feil. 53 våre i brøtningen, og enda ingen gikk. Det var jammen fint. Nei, det er jeg enda ikke kjent. Og ja, men til det første året så begynte det med brøtningen helt opp i Østerslire. Og helt på like til ut til Vallersjønnslet med spirene vart omkring 8 mil. Da begynte det ikke da. Så tidlig at det lå snø mest oppi der det begynte. Ja, det var for det meste det. Da var det djup snø og var jo oppover der. Så det hendte særlig seg i gang. Vi vadde i stykke håret foran. For det var så djup snø oppover myraten der at det var seikt for den som hadde ferie. Så det så litt obert ut da vi begynte. Ja. Og da heldte det på i 3-4 måneder, like til det kom til Vallersjengselet. Det var ikke før i september. Nei, det er hukset. Det kom utover dagen. Så fire kom det en par ganger, som jeg ser ellers kan hukse. At det stod at rå ute som ikke var innkjørt den gangen. Ja. Og da lå det ute hele tiden, så sier vi, stokkvær om natten. Ja, hele tiden. Det var ikke noe annet. Den tiden hadde vi ikke såpass som en sovepåse eller en gummistøvel å ta på oss. Var ikke du ute i en farlig situasjon oppe i Sajuve, Emilie Aurasjon og Bang? Ja, det var jeg og bror min det. Det var tidlig, en vår. Og natta var det kommet i kvart med nysnø. Og så stod vi og diskuterte hvem som skulle gå oss til å ta disse haugatene. Så var det til det at det var jeg og broren min skulle gå, stod han. Han var litt lei denne haugen. Og vi hadde nok begge to beregnet at vi skulle greit å sprunge i landet. Men det lå slik til at det var en liten ur baken i haugen. Men haugen reiste direkte ifra. Og hvor raske vi var den gangen, så nådde vi til land. For haugen var kommet mange meter under stranda. Det var ikke annet å gjøre enn å reise utover da. Da kom vi. Ja, det gikk fint, men det var litt paukent å begynne med ute gjennom jordet der. Men vi kom fint i land, like oppå Jokamsfossen. Der seilte vi i land natt.